jeg kunne ligge på sofaen 10 timer i døgnet, i tillegg til at jeg sov da, i senga 10 timer i døgnet. Det er klart at det blir mye tanker når man ligger så mye, selv om man prøver å koble ut tankene og gjerne se på TV, Netflix og sånn, så tenker man selvfølgelig, hvordan har det blitt sånn? Og hvor lenge skal jeg ligge sånn? Men jeg har alltid følt at jeg har hatt sterk psyke. Med sterk psyke så har jeg klart det ganske bra, synes jeg. Og jeg har alltid holdt mot oppe, sånn at jeg har håpet at jeg skal bli bedre. Men det er klart, etter det første året, som jeg bare lå rett ut, så tenkte jeg at noe må gjøres, jeg kan jo ikke fortsette å ligge sånn. Da kommer jeg både til å miste jobben, og jeg kommer til å ikke bli fysisk frisk, men jeg blir sikkert også mer og mer psykisk frisk, for det er ganske tungt å ligge nede sånn og ikke klare å orke noen ting. Så jeg husker at jeg syker meg opp til enkelte oppgaver. Jeg syker meg opp så jeg kunne kanskje handle mat. Det var det kanskje jeg klarte en dag. Vinteren var kanskje en dag det måkket snø. Men da det å måke snø, det kunne gå, men da var det sofaen resten av dagen. Jeg synes jeg klarte meg bra på psyken, men det er klart at det gikk også veldig utover det nærmeste, spesielt min samboer. Hun fikk jo veldig hard belastning den tiden her. Første året jeg lå syk, så var det en nyfødt sønn, og jeg kunne jo ikke ha pappapermisjon. Hun måtte ha både mammapermisjon og fikk ta over pappapermisjonen. Sånn sett så er det også tøft å se at du har fått en nyfødt sønn, og du klarer ikke å ta vare på han. Jeg vet at det passet ikke en eneste natt de første 12 månedene. Og det er tøft å tenke på i ettertid egentlig også, selv om jeg fikk jo være mye sammen med han, men jeg klarte liksom ikke så mye. Så den føler jeg at man jo må ta av litt senere når man er blitt bedre da. I 2013 så begynte formen å bli veldig mye dårligere, og allerede på våren 2013 så hadde jeg sånn febertendenser og ble veldig sliten og følte sånn influensasymptomer. Og gikk til lege og tok blodprøve, men da ble dessverre ikke tatt riktige blodprøver. Så gikk sommeren, og jeg fikk mitt andre barn, min sønn, og fikk da en rolig periode egentlig etter sønnen kom. Gikk veldig bra, han skrek ikke så mye om natta. Vi fikk sove, jeg fikk ferie og sånn, og følte meg bedre igjen på slutten av sommeren. Slutten av september så smalt det helt, og da ble jeg liggende med feber og lå i senga, husker jeg, i 3 døgn frem til bursdagen min. Og da ble det tatt riktige blodprøver, og oppdaget at jeg hadde lavt stoffskifte, men jeg hadde bare den latent hypotyreose, som det heter da. Og det betyr at man fortsatt må vurdere om du får medisin eller ikke. Det er mye å lære. Det viktigste er jo egentlig å ikke gi opp, hold mot oppe. Mange har kjempet i mange år før de har blitt bedre. Og kanskje ikke være så optimistisk som meg første gang jeg fikk medisinen, og tro at nå blir jeg helt frisk igjen, jeg blir liksom helt akkurat som før. Men det er klart at mange blir jo det. Mange kan jo leve livet sitt helt vanlig med en passe dose levaksin. Det er bare at ganske mange kan ikke det også. Sånn at mitt råd er jo å sette deg litt inn i sykdommen, lær deg litt om de viktigste blodprøvene, tenk på helheten i kroppen, viktig å ikke stresse for mye hvis du ikke tåler stress, mange tåler ikke stress så godt. Det er viktig med vitaminer og mineraler, det er viktig med kosthold, mange må endre på det, også jeg har endret på det.